Hallo alle sammen, velkommen til en ny episode av Learn Norwegian Naturally. I denne episoden så tenkte jeg å beskrive noen bilder, siden det flere av dere som har spurt om jeg kan gjøre. Og det kan jeg selvfølgelig gjøre. Ok, da tar vi første bilde. Ja. På dette bildet så ser vi en gutt som smiler til kamera. Og han på en båt. I bakgrunnen kan vi se land, et stykke unna. I mellom gutten og landet er det vann. Været er fint, det er blå himmel og sola skinner. Vannet er jo ganske stille, men det er noen bølger. Og her kommer et nytt bilde. Skal vi se da. Jeg ser en havn med mange båter. Ved siden av båtene er det mye grønn skog. Og jeg ser også et stort grønt hus. Det er sommer. I bakgrunnen ser vi en by. Ja, neste. På dette bildet så ser vi jo da en hund som ser inn i kamera. Det ser ut som om hunden står på en sofa, men det vet jeg ikke helt sikkert. I bakgrunnen ser vi flere skap som står ved siden av hverandre. Hunden har lys pels, og jeg synes den veldig søt. Jeg ser en person som går på en sti. Det er vinter, og jeg ser veldig mye snø på bildet. Personen som går på stien har på seg en svart jakke og en grønn lue. Det er mange trær langs veien. På dette bildet ser jeg en del trær og busker. Det ser ut som bildet viser et fjelllandskap. Det er mange skyer på himmelen, og på høyre side av bildet ser jeg et skilt. Da var denne episoden ferdig. Jeg regner med at jeg kommer med flere episoder hvor jeg beskriver andre bilder. Og trykk gjerne liker og kommenter nede hvis dere synes det var lærerikt. Ha det bra!